skal vi ha vår første drikkepause. Hassel, hvordan føles det? Tungt. Tungt, ja det er litt tungt. Det er skikkelig bratt opp her, som dere kanskje ser. God utsikt i dag, i rent åka. Så, men det går fint. Det gir gratis nedkjøling, og det er deilig det også. Så, ja. Det er ikke sånn at alt helt er vondt heller. Sånn. Har du gått med litt vann her selv? Ja. Ok. Alright. Så er det så stopp han. Nå er vi ferdig.